o backlash que é. Ja, sant. Kom an! Oj! Nej, det är ju av. Det ska så på YouTube. Det sprutar på jacken, men. Ja, den tål du. Må ikke slå meg i hovedet, da. Jeg holder på å slå deg i hovedet. Ja. Så ikke gjør det, da. Skalt, eller? Til å være vinter, så var det skalt. Ja. Jeg sa til å være vinter, så var det ikke så kaldt i vannet. Fast i tilfellet jeg bygger av. Skal man på en gass igjen? Ja. Oh, yes. Du har faktisk kommet en liten stykke som halvveis. Skal jeg få la den gassen? Ja, men for en så er jeg for bedre det. Ja, du ser om jeg kom ganske langt. Bare kjenn på båten at det får seg luft her som ikke... Ja, det er luft, ja. Ready? You are ready? Ja. Ready, set, go! Skal du få meg igjen? Det kommer is. Snart. Nå. Nei. Vi skvir jo! Ja. Og igjen! Får du skrive? Nei. Nå bare den driten jeg fikk da.